Hei alle sammen. Jeg vil gjerne vise dere et par ting om vår jul, vår julefeiring. Og jeg vil, grunnen til at jeg gjør dette her, er fordi jeg vil at dere alle skal vite historien til hvorfor vi feirer jul. Og så vil jeg at dere skal konsentrere dere om hva, altså hvem vi feirer når vi feirer jul. Selv om det er de tingene jeg skal vise dere, så har det egentlig liten betydning så lenge vi har Jesus Kristus i hodet, og at det er det som er tanken bak det vi gjør, så er dette her irrelevant. La meg bare fortelle dere om bildet dere ser på. Denne statuen her, han heter Moloch. Dere som kan Bibelen, kristne, dere vet godt hvem Moloch er. Det er bronsestatuen som hadde en oksekropp og menneskehender, en overkropp da, menneskeoverkropp, som var av bronse. Og den varma dem opp hendene på, til han ble så varm at den var rødglødende. Og så tok dem, som dere ser da, et barn, og pakket han gjerne inn litt, svøpte han inn, og så slo prestene på trommene, og trompetene ble blåst, fordi de ville ikke at foreldrene til dette barnet skulle høre skrikene til barnet som ble offret. Dette her er det vi kaller for en jullag, altså en julestokk da. For å oversette det til norsk. Dette er her vi får ordet jul fra. Jeg foretrekker å kalle det Christmas, ja, altså selv om jeg snakker på norsk. Fordi at jul er ikke, har ikke noe med Kristus å gjøre, det som er pointet her. Videre. Så forlater vi av denne hedendommen og alt dette crap her, for det er Satan bare. Og Satan, han trenger ikke å bekymre dere for, folkens, hvis dere er i Jesus Kristus, og ikke nok med det. Men hvorfor har dette sniket seg inn? Fordi Satan gjør alt han kan for å imitere, for det er alt han kan gjøre. Han er en plagiator, han er en fake, en poser, ikke sant? Han kan bare imitere. Det er derfor han også har sin egne falske treenighet, vet du. Som for eksempel Horus, Isis og Set i Egypt. Eller Nimrod, Semiramis og Tammuz i gamle Babylon. Vi har dem i gresk mytologi også. Vi har dem til og med i nordrønsk mytologi. Så et av fenomenet er over hele verden. Men vi hopper som sagt ut av dette tullet her. Og så går vi inn og så ser vi hva John har å si her. For han sier, og dette er Jesus' egen ord. Hva er det Jesus ber oss om? Dette skal tross alt være en litt positiv video. For vi nærmer vårt Christmas, ikke sant? Der hvor vi feirer Jesus Kristus. Han sier, søk skriften. Ja, det ble litt mye da. Søk skriften, for i dem tror dere at dere har evig liv, og dem, altså de er dem som vitner om meg. Ok, så skriften, og skriften i den tida var det gamle testament, så vi skal søke det gamle testament, for de bøkene i det gamle testament er de bøkene som vitner om Jesus, folkens. Ok? Og så forteller han litt videre her da. Men det er ikke pointen. Neste vi da, som jeg da vil gå inn på, er Isaiah. Han er en skikkelig trofeskasse med episke ting. Og vi skal inn på, skal vi se her, 28. For det folk har problemer med å forstå Bibelen. De leser Bibelen som en historie på en måte, fra begynnelsen til slutt, naturlig nok, og skjønner ikke helt pointet med det. Så
Gud da, spør her sånn, for han snakker jo gjennom hellige menn, ikke sant? Rørt av den hellige ånd, som skrev når dette her, så sier han, hvem skal jeg lære kunnskap? Og hvem skal jeg lære til å forstå doktrine? Det vil si lærdommen, ikke sant? Altså preseptene hans, da, konseptene hans, de kommandoene hans, ja. Skal jeg lære bort dem som er avvent fra melka, ikke sant? Han snakker om barn, metaforisk barn, ikke sant? Og som er dratt fra brystene, ikke sant? Han mener altså det. Skal han lære bort dette her til dem som allerede kan dette her, og som ikke, og som har denne kunnskapen? Nei. For dem har han jo. Så han sier presept, det kan du tenke på som konsept, altså et, ja, en ting som er etablert, sånn som Gud vil ha det. Det er et konsept, sånn som Gud vil ha det. For presept må være oppå presept. Presept oppå presept, linje oppå linje, linje oppå linje. Her litt grann, og der litt grann. Sånn er det dere leser Bibelen. Dere finner et emne, en ting, og så går dere. Noe av det kan være i midten av Bibelen, noe av det kan være i begynnelsen, og det kan hende dere må gå frem og tilbake for å finne ut hele bildet av det han prater om der. Og hele, altså, jeg vil tørre å påstå ja, at en tredjedel av Bibelen i hvert fall er profetisk, det vil si han forteller om de ting som kommer til å skje. Sånn som for eksempel, et godt eksempel på det, er jo Cyrus. Husker ikke jeg om det er Isaiah det, om det er Isaiah, er det da, 45? Jeg er ikke helt sikker. Videre, så vil jeg vise dere hva Isaiah sier i 53. Denne her blir ikke så lang, så hold ut. For han sier, altså, se om jeg klikker så jeg får rulla ned her. Hvem er dette her som Isaiah prater om i det gamle testamentet? Husk, han sa, les skriften, og på den tiden så var skriften det gamle testamentet. Nå er vi inne i det gamle testamentet, og vi leser her at han var såret for våre transgresjoner, våre synder da. Han ble knust for vår ondskap. Straffen for vår fred var på ham, og med hans piskeslag så er vi helbreda. Vi har gått av gårde som ja, sauer, ikke sant? Ja, det har vi. Og vi har snudd hver eneste en av oss til vår egen vei, og Jahvegud har lagt på ham, på Jesus, ondskapen til oss alle. Høres det ganske riktig ut? Ja. Han var, han var undertrykt, og han var påført lidelse. Da. Men ennå så åpnet han ikke sin munn. Han ble brakt som en lam foran sin slakter, og som en sau foran sin klipper, så var han stum. Han åpnet ikke sin munn. Han var tatt fra fengselet og fram til dom. Hvem skal erklære hans generasjon? For han var kutta vekk fra landet av de levende. For syndene av mitt folk var han straffet. Og han gjorde sin grav med de onde, og med, eller, altså, det betyr egentlig faktisk, og han døde med de onde, og han gjorde og sin grav med de døde, ja, for han ble lagt i en død manns grav, han overtok en grav, en tomb, som var en rik manns grav. Men han hadde ikke gjort noe vold. Heller var det ikke finnet noe bedrag i hans munn.
Men det gledet Herren å knuse ham, da, eller ødelegge ham. Han har puttet ham i sorg, du skal gjøre hans sjel som en offer for synd. Han skal se sitt ett, han skal forlenge hans dager, og behaget til Jahve Gud skal være vellykket i hans hånd. Skal vi se. Ja, ok. Vi kan stoppe der. Men hvem kan nekte for at dette her er Jesus? Dette her er Jesus, folkens. For han gikk gjennom, han åpna ikke sin munn, gjennom 7 rettssaker. Og han blei straffa for våre synder, for mine synder. Og han blei kutta ut, altså han blei drept for transgresjonen av mitt folk. Så altså, det er transgresjonen til Israel han blei drept for. Det var dem som ville at han skulle dø. Overtalte romerne, Pilatus. Enn om Pilatus sa, jeg vasker hendene mine reine av blodet for denne rettferdige mannen. Ok, nok om det. For vi skal ikke skylde på noen annen nå. Gud planla dette her, folkens. For han ville gi hele verden, det vil si enhver som tror på hans navn, en vei ut. For vi slåss ikke mot kjøtt og blod, vet dere, men mot prinser og krefter og regjerer av mørket, av ondskap i denne verden, av spirituell ondskap i himmelske plasser. Ok, så vi kan regne med visuelle eksempler i himmelen. Så ikke bli forbløffet, for selv djevelen transformerer seg til en engel av hva for noe? Lys. Det er til dere, vet du, som driver og filmer disse lysa, og kaller den for Maitreya. Ja, ok, nok om det. Vi går videre og kikker på, før vi går tilbake til Isaiah, så vil jeg at dere skal se på Zechariah. Og så skal vi følge rådet til Jesus når han ber oss søke skriften i Gamle Testament. For, ja, og han sier også, for volumet av boken, eller bøkene, snakker om meg. Det er et annet skrift, direkte nok, som jeg ikke har funnet fram for dere, men jeg håper dere tar meg på mitt ord. Ok, her kan vi se, og det er 12:10 vi vil ha. Jeg vil helle oppå huset til David og oppå beboerne i Jerusalem, ånden av nåde og av supplikering, det er ting du ber om, som du trenger. Og de skal se på meg som de har stikk i høl i. Og de, ikke sant? Wow! Og de skal sørge for ham som man sørger for sin eneste sønn. Og de skal være i bitterhet for ham som man er i bitterhet for sin førstefødte. Og det skal være en stor sorg. Egentlig så er det forferdelse, da. De skal være sinte og opprørte, betyr det der i Jerusalem. Og altså, slå seg på brøst og sånn, står det. Og det skal være sånn, ja, mourning, da. Sorg, da, kaller det. I Herremimmen var det av Megiddon. Armageddon er det ordet der. Ok. Ikke så veldig interessant mer her. Men han som dem stakk høl i, hvis ikke det er Jesus Kristus, så vet ikke jeg. Vi har også fra Zechariah det, vet du, at han kommer til å komme ridende inn på dette eselet, ikke sant? Jeg husker ikke helt hvor den er, så jeg skal ikke leite etter den hvis ikke jeg finner den veldig fort. Men det er profetert om. Ah, ja. Skal vi se.
Nei, det var noe annet. Det var noe annet. Ja, ok. Family. Nei. Det var ikke det, da. For da går vi videre her. Da går vi ut. Skal vi se da, om jeg er heldig. Kanskje jeg finner på noen av disse ordene her. Så du, floor pieces og... Ja, der har vi den, vet du. Støkker med sølv, ikke sant? Dette er Judas. Tenk dere for Judas som solgte han for 30 sølvstykker. Her har vi... Altså, Zechariah da, som skriver, Gud ber han skrive, så han sier, hvis dere tror godt om meg, så gi meg min pris, hvis ikke, så gjør jeg ikke, ikke sant? Så de veide for min pris 30 stykker av sølv, og Jahve Gud sa, kast dem til pottemakeren, en god pris som jeg prisa dem, og jeg tok de 30 sølvstykkene da, og kasta dem til pottemakeren i huset til Gud. Hva er det som skjedde med Judas? Han kasta disse pengene fra seg. Fariseerne sa, vi kan ikke ta dem, det er blodpenger. Så hva er det de gjorde? De ga det, eller bytta det da, med en pottemaker i huset, i Guds hus, for å få det feltet, vet du, et område hvor de kunne gravlegge dem som kom gjennom byen og sånn, som ikke hadde noen, som ikke hadde familie å betale denne gravplassen for dem. Så de penga, de endte opp i huset til Gud. Og det var da også der transaksjonen fant sted. Dette her bekrefter igjen Jesus Kristus i Det gamle testament. Så søk Det gamle testament, folkens, og se hvor mange det ganger dere kan finne Jesus der. For det er fascinerende. Salme 22, Moses, altså Numbers 21, 5, Jona, 3 dager og sånt noe i magen til fisken. Nei, han var daud. Ja, og han ble reist opp fra de døde igjen. Ja vel, ok. Hvem andre ble det, tro? Dette er prototyper, blåkopier, forventende typologier på Jesus Kristus. Ok, nå avslutter vi snart her. Jeg vil bare vise dere fra åpenbaringen. For dette her er jo snakk om rota til David. Ikke sant? Dette skjønte ikke fariseerne og sånn, vet du, for det Jesus sa, han er både rota og avkommet til huset, altså til David. Men åssen kan han være både opphavet og avkommet? Altså både far og ungen. Dette skjønte ikke dem, ikke sant? Fordi han er Gud, folkens. Jeg skal ikke gå inn på Daniel engang. For Daniel 9.24-9.27, som snakker om de 70 ukene til Daniel, spår på dagen, folkens. Tenk dere det? På dagen fra kommandoen til Antasøktes, Longimanus gikk ut, frem til dagen hvor Jesus Kristus, Messia Nagid, vil bli karat, som det heter på hebraisk, det vil si han vil bli henretta. Hva er han blei? Han blei henretta på et kors. Ok, vi ser her i Revelation 5, skal vi se, 5-5. Og en av de eldre sa til meg, gråt ikke, se, løven av stammen av Juda, roten av David har overkommet til å åpne boken og til å løse de 7 seil derav. Ikke sant? Og jeg kunne fortsatt å snakke mye om disse 7 åndene og sånn, og for ikke å snakke om den derre 7 lampestakene som plutselig nå er i himmelen, men som i kapittel 1 i åpenbaringen var på jorda. Hva betyr det, da? Vi veit jo at disse lysestakene er kirkene. Jesus sier det, kjør sjøl. Så ergo, så er det store indikasjoner på at kirken vil bli redda vekk. Og det ser også veldig ut som disse 24 eldre er representanter for de 12 stammene av Israel, av Jakob, og de 12 apostlene.
som allerede er redeemed, altså frelst. Ok. Og de skal komme ut av alle tunger, nasjoner og folkeslag og alt mulig og sånt noe. Så Gud av kristendommen er en Gud for alle. Det kan du ikke si om alle, for eksempel. Hvis ikke du har lyst til å miste huet først, da. Det er jo litt interessant, da, at åpenbaringen snakker om at «Og jeg så hodene», eller sjelene til dem som hadde fått huet sitt kappet av på grunn av at de trodde på navnet til Jesus og holdt fast ved det. Se. Ja. Her er dem, vet du, hvor dere ledere av verden vil skrike til fjell og til steinene, fall på oss og redd oss fra vreden til han som sitter på tronen, og fra vreden til lammet. Vi vet at lammet er Jesus Kristus. For dagen av hans store vrede har kommet, og hvem skal være i stand til å stå? Ikke dere i hvert fall, tro meg. Dette her, folkens, er også en indikasjon, for vi blir lovt å ikke føle Guds vrede, ergo, så blir nok kirka fjernet. Vi går videre, vi er bare ute i 22 her. Helt på slutten med det, siste, for det, her står det også, når Jesus da kommer igjen, skal vi se, der har vi den der, for han sier, dette er Jesus egne ord, ikke sant? Jeg er rota og avkommet til David, den skinnende morgenstjernen. Det er derfor Satan hele tiden, vet du, kaller seg for sønn av morgenen og sånn, fordi han imiterer igjen, ikke sant? Han kan ikke annet, folkens. Og han er livredd, tror jeg. Hvis dere har selvtillit i, altså hvis dere har tillit til Jesus, og han, Jesus Kristus, bor i der, og dere setter alldeles lit til han. Han har ikke sjans. Og disse satanistene, og disse som flyr rundt med ånden av den onde i seg, den forsvinner bare, folkens. Ikke sant? Jesus sier at han var livets brød, han var vann, altså, livets vann. Og han sier, kom, la han som hører komme, la han som tørster komme, la enhver som vil, la han komme og ta av vannet av liv, gratis. For jeg vitner til hver mann som hører ordene skrivet, eller ordene av denne profeti i denne bok, hvis noen mann skal plusse på til disse ting, så skal Gud plusse på ham, til ham, plagene som er skrivet i denne boka. Og det høres veldig fryktelig ut, så ikke gjør det, folkens. Vær heller smarte. Og hvis noen tar bort, da, så skal de ta bort hans del ut av boka av livet. Og det, altså, den boka av livet der, folkens, det er Lammets bok av liv, som dere må være skrivet inn i. Hvis ikke, så har dere trøbbel. Hvordan kan dere bli skrivet inn i Lammets bok av liv? Det er enkelt, folkens. Dere bare angrer på deres synder. Dere innrømmer med deres munn at Gud sendte sin sønn, og dere tror i deres hjerte at han sto opp fra det døde den tredje dag. Så er det ikke sånn at dere bør bli redda, eller kanskje skal bli redda. Spørs på hvor heldige dere er, eller hvor gode dere er, eller hvor mye gode arbeid dere har gjort. Nei, dere skal bli redda, er det det står. Ok. Dette her, den er Lammets bok av liv, da. Der har vi den.
Skal vi se. Altså alt som er styggedom, som bryter Guds ord og lyver og er rett og slett bare ekle og onde da, de kommer til å bli stryket vekk. Altså de kommer til å bli ødelagt. Bortsett fra dem som er skrivet inn i Lammets bok av liv. Jeg anbefaler alle å bli skrivet inn i Lammets bok av liv. Og det gjør du ved å angre, innrømme hans navn og tro i ditt hjerte at, de sa, at Gud sendte sin sønn for å dø for verdens synder og stå opp fra de døde den tredje dag, og du skal bli redda. Da avslutter vi ved å gå tilbake til Jesaja. For det er jul, folkens, og vi skal huske hvem vi feirer, ikke dette feike greiene som Satan driver og installerer, og som kryper inn i våre doktriner og våre tradisjoner. Jul meg midt i baken, altså, ærlig talt, julelags, det var det de ga det. Det var små barn det pakka inn, som de offra til Moloch, bronsestatuen. Uffa meg. Og nå oppfører de, og Bale, samme greiene, folkens, Bale og Moloch, samme greiene. Og nå oppfører de triumfbåger til Bale i London og New York og sånn. Og satanisme, okkultisme i sin helhet, enten det er lys eller mørk magi, da, er, altså den øker i verden, og det er lett å se det, og ikke nok med det. Lys eller mørk magi, det er det samme greiene. Det kommer fra samme kilde. Den bare liker å kalle det enten Lucifer eller Satan. Dette er kunnskapen om godt og ondt. Det lyse aspekt, det mørke aspekt. Det kvinnelige aspekt, det mannlige aspekt. Sol, måne, for hva er det Nimrod og Semiramis gjorde? Eller Isis og Osiris eller Horus da? Eller alle disse her måne- og solgudene, jo, de døde, og så gikk de opp til sola eller månen. Og så ble de, i og med at de var guder, da, så kom de ut til liv igjen, og så fødte de en sønn, ikke sant? Så, og der har vi den falske treenigheten. Gud har en ekte treenighet, som er Gud Faderen, Gud Sønnen og Gud den Hellige Ånd. Og disse tre er en. Det vet vi, vet du, fra 1. John 5,7. Hvis dere ikke leser de nye biblene som er skrevet etter 1850 og utover. Sånn cirka. Hva er det vi ser her? I Isaiah 9,6. Dere må unnskylde meg av den engelske rennen mine, for jeg uttrykker meg mange ganger mye klarere på engelsk enn på norsk, for norsk er dessverre litt fattig. Men jeg gjør så godt jeg kan. Hør på denne, folkens. Isaiah, nei, jeg skal til 9. 9, unnskyld. Og så er det 6. Ja. For dette her ser dere på julekort og sånn. Hver jul så kommer det julekort og sånn hvor dette her står. For til oss er et barn født. Til oss er en sønn gitt. Ok. Og regjeringen skal være oppå hans skuldre, og hans navn skal bli kalt vidunderlig, rådgiver, den allmektige Gud, den evigvarende Fader og prinsen av fred. Vi vet hvem prinsen av fred er, vi vet hvem den evigvarende Fader er, vi vet hvem som er rådgiveren vår, som er advokaten vår på en måte. Han som er mellomleddet mellom oss og Gud, det er Jesus Kristus. Gud Jesus Kristus, det ene aspektet av det treuende gudehodet, som er Gud Jesus, eller altså Gud Faderen, Gud Sønnen og Gud den Hellige Ånd. Ok, så et barn er født, det er ikke noe spesielt, men at en sønn er gitt. Det er ikke så mange som gir bort sønnene sine, men det var det Gud Faderen gjorde. Så husk på dette her, folkens. Jeg vil lese litt her. For i økelsen av hans
regjering, da. Når han regjerer, så skal fred ha ingen ende. Og på tronen til David og på hans kongedømme skal han etablere det og ordne det. Med dom og med rettferdighet fra da av og frem for evig og alltid. Ivrigheten til Gud av verter vil gjøre disse ting. Ok. Vet du hva, folkens? Når vi feirer jul nå, husk på å vite hva disse tre er, som er falliksymboler, altså juletre. Vit hva denne julelågen er, ikke sant? Som de offrer til ungene. Det er barn som de offrer til ungene sine, folkens. Ja, så dere ser hvordan Satan sniker seg inn overalt. Og jeg digger det dårlig, altså, det må jeg si. Og jeg vil også at dere skal være klar over disse tingene, folkens. For det er ikke bra å ikke være klar over det. Vi tjener nemlig en Gud som er helt utrolig. Og der, Gud Faderen og Gud Sønn og Gud den Hellige Ånd. Og grunnen til at Gud gjorde det på den måten, for at Jesus er Gud. Gud sendte seg selv, manifestert på jord, i kjøtt og blod. Ikke sant? Og det er derfor også han kan si sånne ting som at jeg er både opphavet og avkommet til David. Tenk dere det, til David. Tenk deg hva David hadde sagt om han hadde hørt det. Han hadde begynt å klødde seg i huet, han hadde mistet alt håret. Vet du hva? Vi har en Gud som er helt episk. Og han kom først som et lam som skulle offres. Neste gang, folkens, så kommer han ikke som et lam som skal offres. Han kommer for å hente sine egne, og så kommer han tilbake igjen, og da er vi sammen med han. Fordi da skal han, og da kommer han med en hevn, folkens. Da kommer han til å ødelegge de som ødelegger jorda, og de onde. Det er det han hovedsakelig sier. Dere skal også være klar over det, at dere skal ikke frykte, for selv de fryktfulle vil slite den dagen. Og hvis dere er i han, hvis dere er i Jesus Kristus, som er løven og lammet, så har dere ikke noe å frykte. Ok, dette er Ken, Sword of God Prophecy. Jeg ønsker dere en god jul, en god adventstid. Og husk, folkens, hvem det er vi feirer. Sånn at vi kan unngå disse hedenske tradisjonene som kryper inn, vet du. Som Jude sier. Ja, det er bare et kapittel, så kan dere bare gå inn og se med en gang. For visse menn, vet du, har krypet inn i kjerka, da. Og de korrupterer kjerka, og de gjør Guds ord om til lovløshet. Ja, vi ser det skjer med alle de perverse tradisjonene som de pusher på oss, som er helt latterlige, og som ikke har noe med Jesus Kristus å gjøre i helt tatt. Måtte dere gå i fred, folkens. For det er det vi vil ha, ikke sant? Vi vil ha fred og kjærlighet. Vi vil ha familie og trygghet. Og det som er godt her i verden, og det er det som er budskapet mitt, enten det er denne kanalen eller nyhetskanalen min. Og så sannheten står alltid i sentrum. For uten sannhet, så kan du heller aldri ha perfekt kjærlighet. Ok. God jul, folkens. God adventstid. Det er ikke god jul ennå, men dere skjønner hva jeg mener. God adventstid, da. Så prates vi neste installasjon.